Vi skal snakke om veilederen Samarbeid om tjenester til barn, unge og deres familier. Dette er en veileder som beskriver lovendringene som er relevante for samarbeid på tvers av velferdstjenestene. Veilederen den forklarer de nye bestemmelsene nærmere og tydeliggjør ansvar og myndighet. Videre så gir veilederen veiledning på hvordan pliktene kan ivaretas, og det skal være et praktisk verktøy for implementering av de nye eller endrede bestemmelsene om samarbeid, samordning og barnekoordinator og individuell plan. Barn og unges stemme og medvirkning, de perspektivene finner vi igjen flere steder i veilederen, og det gjelder særlig barnets rett til å bli hørt og barnets beste som grunnleggende hensyn. Det gjelder samarbeid på systemnivå, og det gjelder samarbeid på individnivå. Det gjelder når man skal ta avgjørelser på hvem som skal samordne tjenestetilbudet, og ved oppfyllelse av retten til barnekoordinator, alminnelig koordinator og individuell plan. Når det gjelder samarbeid på systemnivå, så gjelder det å samarbeide uten at det er knyttet til en enkeltsak. Velferdstjenestene de kan og skal samarbeide, både for å ivareta egne oppgaver og for at andre tjenesteytere skal kunne ivareta sine oppgaver. Når det gjelder samarbeid på individnivå, så er vilkåret at samarbeid er nødvendig for å gi barnet eller ungdommen et helhetlig og samordnet tjenestetilbud. Nødvendighetskravet det skal ikke tolkes strengt. Barn og unge i målgruppa for veilederen vil ofte ha rett til individuell plan. Enkelte familier eller barn og unge har også rett til barnekoordinator eller koordinator. Om samordningsplikten for kommunen. Kommunen skal avklare hvilken velferdstjeneste som skal samordne. Samordningsplikten skal sørge for at én kommunal tjeneste får hovedansvaret for samordning av tjenestene. Og kommunen velger selv hvordan den kan ivareta samordningsansvaret. Det er kommunedirektøren som har beslutningsansvaret og kan delegere myndigheten. I hver kommune så skal det være tydelig hvem som skal bestemme samordning dersom velferdstjenestene selv ikke blir enige. Nærmere om barnekoordinator. Familier som har eller som venter barn med alvorlig sykdom, skade eller nedsatt funksjonsevne og som vil ha behov for langvarige, sammensatte eller koordinerte helse- og omsorgstjenester og andre velferdstjenester, de har rett til barnekoordinator. Kommunen har plikt til å oppnevne barnekoordinator. Barnekoordinatoren skal sørge for koordinering av det samlede tjenestetilbudet og fremdrift i arbeidet med individuell plan. Videre så skal barnekoordinatoren ha oversikt over og bidra til å ivareta kommunens ansvar for nødvendig oppfølging og tilrettelegging for familier og barn i form av tilbud eller ytelse av helse. Videre så skal barnekoordinatoren ha oversikt over og bidra aktivt til å ivareta kommunens ansvar for nødvendig oppfølging og tilrettelegging for familien og barn i form av tilbud om eller ytelse av helse- og omsorgstjenester eller andre velferdstjenester. Og sørge for informasjon og veiledning om helse- og omsorgstjenestetilbud, andre velferdstjenester og relevante pasient- og brukerorganisasjoner. I veilederen så finner vi om individuell plan at barn og unge med behov for langvarig koordinerte tjenester har rett til å få utarbeidet individuell plan. Noen har selvstendig plikt til å sørge for at arbeidet med individuell plan blir satt i gang. Det er kommunen i arbeids- og velferdsforvaltningen, helse- og omsorgstjenesten og barnevernstjenesten. Ved uklarhet eller uenighet så skal kommunen avklare hvilken velferdstjeneste som skal ha hovedansvaret for utarbeidelse og oppfølging av den individuelle planen. Veilederen tar også for seg temaene veiledningsplikt, oppmerksomhetsplikt og taushetsplikt. Veiledningsplikt. Alle velferdstjenestene som er målgrupper i veilederen har en alminnelig veiledningsplikt innenfor sitt saksområde. Når det gjelder oppmerksomhetsplikt, så vil det være plikten til å være oppmerksom for tiltak fra barnevernet, og plikten til å være oppmerksom på behov for tiltak fra helse- og omsorgstjenesten og fra sosialtjenesten. Taushetsplikt. Alle som utfører tjenester eller arbeid innenfor velferdstjenestene har taushetsplikt. Samarbeidet, samordningen og barnekoordinatorens oppgaver skal gjennomføres innenfor gjeldende regler om taushetsplikt. Om samtykke. Samtykke er det viktigste grunnlaget for
for å dele opplysninger i enkeltsaker, så det viktig at samtykke gyldig og informert, og det betyr at samtykke må være frivillig, og at den som gir samtykke må ha oversikt over konsekvensene av samtykke. Om anonymisering så sier veilederen, det tillatt å dele anonyme opplysninger, og det å drøfte saker anonymt kan bidra til å ivareta samordningsplikten. En konkret sak kan anonymiseres ved at navn, adresse og andre individuelle kjennetegn tas bort.